Har licensna lice däran jodski skibudli bong bias by Lando Bandolero. Kasse shit, det här är MS Tjuvfiske 2013. Robin André, Sander, Christian, Trygve, Mikael, Guttorm, Tobias, Tromsø Maritime Skole, kasse shit! Innan det fotballis. Vi ska party i natt. Trimma cykla, kör hardt i en ulovlig fart. Svart rusen bobla som en boble van. For Tromsø til Tryvart skjønner folkene an. Det fette dag. Hvordan svart ruskarer liksom så vanvittig. Han når de ender i sin og skikkelig viktig. Tipa dyne kikkene og slys i MS-typeske. Oi, sånn som ACDC. Hvorfor var det tidsnuten? Fy faen, russer rundt på noen motor og sånne king size. Klart de synes det drit nice. Og gi gass fra Tromsø til Tryvann. De satt de på sin plass. Det han savner han, vokter han Christian Kavitsmann. Svart russen repa kjefer tyster da. For det han Robin André, han Trygve, han Mikael, han Guttorm og de karren der. Du vet at de kjøpt ikke hardt like glad. Og det brikker han tar fra MS-typeske. Fitt, fitt. Bra. Men trend visste da på lik kiste spikere. Hvem om du gjør det like hardt, ikke sant? Det fette nice. Når det mest typiske kommer opp er nice. Og oppstemningen det fette nice. Det mest typiske gjør så de kaster vår tenningen. Det fette nice. Det Robin André, Sande, Kristian, Trygve, Mikael, han Tobias, så han gutter meg. Det fette nice. Så jævlig bra. Det som fette nice når det rør på deg. Baby, du må høre på dem. Trim satt han på sykken til å brøle som der. Så slutt sier at typesker han gjør noe galt. Men det er ikke noe nicer det er. Og se deg stå og bounce på noen 75B. Eller har det dobbelt D eller 85C. Vi skal ikke diskriminere, men er med typeske damer. Er med skikkelig fet og fett er nice. La alt det å shit. Tromsø Maritime gir dem noe ordentlig. For tida til å stå still. Svart bussen hyler, skriker og har problemer med å holde sin stil. For en helvetes ting er med typeske inn i helvetes reed. Er du med Tromsø Maritime, så er du en helvetes fyr. Og det fette nice. Når det med typeske kommer og er nice oppfending. Og det fette nice. Er med typeske gjør så de kaster bort tenning. Og det fette nice. Romin André, Sande, Christian, Trygve, Mikael, Tobias, Guttorm. Fette nice, så jævlig bra. For det fette nice. MS-typeske lag og kalas. Hei, og det fette nice. For MS-typeske lag og kalas. Og det fette nice. Fette nice. MS-typeske når de drar det i gang. Det fette nice. Fette nice. For MS-typeske kommer og lager kalas. Har jo ikke si det. Der MS-typeske kaller føy. Robin André, Sander, Christian, Trygve, Mikael, Guttorm, Tromsø Maritime, gjør det sånn som det her! Fette, fette, nice!